Regnmakerne er engasjerte barn som vil ta vare på jorda, får mennesker til å bruke mindre energi, og vil at den energien som skal lages kommer fra vind, vann, sol og biobrensel. Navnet henger sammen med bøken om regnmakerne, skrevet av Klaus Hagerup. Regnmakerne ser du også på NRK 1 og NRK Super i forbindelse med energikampen i romjula og hut i heita hver søndag. I tillegg arrangeres Venergidagen en gang i året i de største byene. Regnmakerskolen. For å bli regnmakerskole skal 5 enkle regnmakeraktiviteter gjennomføres og rapporteres. Alle disse aktivitetene svarer til kompetansemålene i læreplanen. Aktivitet nummer 1. Les regnmakerbøkene. En regnmaker, det er en som ser hva som går galt, og som gjør noe for at det ikke skal gå så galt som det ser ut til å gå. Aktivitet nummer 2. Energioppgave. Gjør et eksperiment. Og bett pyssingen derifra til akslinga her. Regnmakeraktivitet nummer 3. Måling av temperatur og energiforbruk. Regnmakeraktivitet nummer 4. Energibruk og forsyning på skolen. Aktivitet nummer 5. Energikamp. Denne aktiviteten kan gjøres både med og uten det originale energikamputstyret. Alle aktivitetene er nærmere beskrevet på regnmakerne.no/larer. Venergidagen. For å delta på Venergidagen skal skolen delta i enten musefellebilkonkurransen eller klimaplakatkonkurransen. Men både Enova og kommunene oppfordrer alle skolen til å jobbe med stoffet og forberede seg før dagen, slik at de får bedre læringsutbytte. Den beste og enkleste måten å gjøre det på er å bli regnmakerskole. Vi skal bruke sol som energi til å få båten til å kjøre i vattnet. Vi skal bruke solcellepanel for å få en motor, eller en elektrisk motor, og få den til å kjøre på vannet her.